Hallo og velkommen tilbake til Hildur-testur. Vi tester ut Pine her nå. Vi møtte på en rar fyr etter at vi har ramlet ned derifra. Husker jeg kontrollene egentlig? Ok, så det var bytting. Mat var på ku. Kan hoppe. Kan ikke springe, kunne jeg ikke da. Sverd. Jeg kunne gjøre noe mer. Å, se her! Jeg kan plukke ting! Oh my god. Skal vi ignorere han og så bare plukke alt vi finner? Enda mer pinna! Det er sikkert det han vil vi skal gjøre, sant? Se hvor fint det er her, da. Jeg liker det. Jeg liker lydene om morgenen, da. Hvordan var det han snakket? I had the bad luck of being here when that rumbling started. I'm sorry, but who are you? The name is Otr. Jeg har en Otr. Ot? The name is Ot. One of the Tambas. We travel, we study, we practice politics. And sometimes we are stuck. Okay. I'll need to get this bridge fixed to get my alpha fant back up there. So here's a suggestion. You help me get some marwood and stiff rope for the bridge and some food for my alpha fant as she's hungry. And I'll get you something for that blockade as I think that's gonna be your way up. It looks pretty sturdy, but I recently invented just a thing for that. Okay. Den alfa-fanten var kjempesøt. Vi må finne noe den kan ete. Marwood har vi nok av. Stiff rope, kunne man lage det til marwood, eller? Var det noe annet? Hva er det her? Currant? Det er en food i alle fall. Dere vet jeg har litt sånne hoarding-tendenser og liker å plukke opp absolutt alt det finnes, sant? Bare så dere er klare over det. Skal vi se, så stiff rope, hvordan var det jeg? Det var inne på esk, var det ikke? Der, crafting. Stiff rope. Wee! Ok. Hallo, frøken Alfa Fant og Ot. There we go! Neither of us are strong enough to actually rebuild this, but I'll find someone who can. Here's something to get you inside the cave. It's called an explosive keg, and it's not subtle, blah blah blah. Hit it with some projectile and it will blow right up. Be careful with it. Takk, men jeg har lyst ut på eventyr, jeg. Vi får fære å spreng den her. Kanskje hele fjellet liksom ramler ned. You can deploy certain items into the world using Q. Explosive kegs can be detonated by shooting at it. Ok. Q. Eller jeg spiste akkurat. Jeg håper jeg ikke spiste den keggen. Shit! Greit. Skal vi bytte våpen? Vi skal ikke gå og snakke med han? Nei. Kanskje vi skal hente broren vår? Jeg håper nesten ikke det, for det er mye vanskeligere å finne på stemmer for liksom mennesker enn liksom sånne rare skapninger. Så her er det noe jeg kan... Det var akkurat det jeg skulle gjøre. Aha! Ok. Så jeg må stå på den før jeg skyter, kanskje muligens. Jeg tenkte ikke på at det var en heis en gang. For så smart er jeg. Oh my god, den var søt. Se på den, det er... It doesn't seem too friendly.
I wish a mom was here. He would know what to do. I have to fight it. When a target is close enough, you can use mouse button 3 to... Hvordan av dem her er nummer 3? Jeg tror jeg bare sjekker på mye som akkurat nå, men... Det er masse knapper, men det er ingen det står 3 på. Ok. Jeg er litt redd. Vi kan ikke bare snike oss forbi den, altså. Hva er det her? Ok, det her er litt risky. Kanskje han liksom blir å et meg. Ok, jeg har ikke peiling. Kan vi liksom bare slå han i rumpa? Men jeg vet ikke om vi trenger å drepe han. Oh my god! Stakkar! Oh my god, det har med meg et lys. Ok. Get out. Ah, selvfølgelig. Hoho! Jeg tenkte liksom det var kjekt å ha med seg lys videre her, men... det var en mekanikk. Se her! Jeg ser lyset! Oh my god. Men... Åh, det her vi var! Det var her jeg var støkk med de fryktelige, vanskelige tingene. Hurra, vi har kommet oss opp igjen. Jeg er litt bekymret da, for hva var dere der buldre egentlig? Hjernen min tenker jo at det er et stort monster, eller var et stort monster. Men, først og fremst må jeg se om det er noe mer mat her. La meg først bare stjæle masse mat ifra landsbyen vår. Så jeg må sikkert dø hele gjengen uansett, så det går bra. Det er pessimisten i meg. Jeg syntes jeg så noe borte her. Ja, det er bare røyke. Ok. Dullrock? Jeg finner kjempe masse. Jeg kan loot. Det er jo kult. Oh my god. Er liksom alt ødelagt her? Eller ser ut som dem lever i alle fall. Hei! Oh, mother's mercy, you are safe. We thought we lost you too for a moment. Oh, jeg husker ikke hvordan Gary hørtes ut. Are you hurt? How did you get back? Hva gjorde han? Nøys han akkurat. Did you fall all the way into the out? I'm fine, my head hurts a bit. But I met this... wondrous creature, Ott, he lives in the out. I feared as much. Did it hurt you? Were you attacked? No, it was very kind. He helped me get back here. He also knew about the bad state these cliffs are in. Where is Amon? I have to tell him about what happened. Hva har skjedd med broren min? Hugh... The collapse brought terrible havoc. Luia, Adwin, and Jew did not survive. Aww. And neither did he, Hugh. What? Bror min dø. Men, he must have gotten away, right? He jumped away. He must be down there. Oh! We found him, Hugh. He must have pushed you away from the danger. We are so sorry. I don't believe you. He must be around. A mom is strong. Find a mom at his lookout. Hva
Hvor var lukka opp den her? Så det er borte. Tror dere han er død? Jeg vet ikke. Og de sa jo de har funnet inn da. Så... Åh, oh, kommer det! Det er jo rart om han liksom ligger død her borte. This... Oh, jeg holder på å gå i bestemorstemmene. This is his map. He was going to map the whole world. Åh. Nå nei, er dere her igjen? You, please come back to town. We know what you are going through. Hun rester faktisk litt. We have to start rebuilding. We all need everyone's help in that. A mom would have helped too. No, a mom would have made sure we would find a better place to live than these cliffs. There is no other place to live. The out is not an option. It never has been. That's not true. We told you. Humans were in the out before. Do not believe those nonsense drawings you see. We are too weak to simply walk into the outskirts. Please come back to the square, Hugh. We will figure it out. Åh. Skal vi fære og utforske for å ære broren vår? Det er mye bedre det. Altså, jeg lurer på hva alle de illene er, liksom. Er det andre landsbyer, eller? Jeg vil jo tro det. Eller er det våres landsby, kanskje? Jeg vet ikke. Vi er her igjen. Hehehe. Skal vi fære å utforske? Skal vi plukke mer kongle? First humble steps. You now have a mom's map. Use M. Åh, så deilig. Jeg elsker kort. Find 8. Ok, vel, det ser ut som han har fått fikk... Oh, shit. Det var akkurat det jeg mente å gjøre. Jeg lover. Han har fått fiksa brua. Åt. Oh my god. Hva er det der? You are now in the exploration area. This is reflected in your compass. The goal is nearby. Ja, så åtte den veien. You see, all those tribes are fighting over territory and food. It's quite a mess sometimes. In fact, I was just here observing some of the villages, because I don't even know who's occupying them at this very moment. Could be the Crockers, could be Litters, could be Cariblins. Cariblins? Here's my suggestion. Look for caches known as donation boxes. There used to be all species to share and gift resources to each other in perilous times. I think that if you make an offer to a village and then find a village, then they might let you in or even be able to help you. Okay, I will try. To be fair, I have very little business with all this. Us Tambos, we're just observing, learning, studying from the comfort of our little house. Er det her et hus? Du har et bur der.
Du har flere buer. I'll mark it on your map. In the center of the island, in case we ever need you. Ah, ok, så du har et hus. Du bor ikke oppå den der. Greit. Affinity relationship with species are tracked in the pause menu, which you can access with ESC. Okidoki, artishoki! Donation boxes can be found there. Blah, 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 blah. The items will be transferred into the regarding village, while also affecting the relationship with all creatures of that kind. Okay. Kan jeg ta bort denne her? Bort til denne her? Ok, det er noe spennende der, men... Men det var smart. Ja, la oss utforske nedi her da. Yay! Vi fant clay. Oh, kan vi plukke mer? Nei, greit. Vel, er noe der med en stor hale? Ok, bra, vi kan faktisk svømme. Det er fint. Så kartet på M da, vi er nå her. Det står home overalt da, men... sånn! Ok, det sprang en fyr der. Han skremte meg litt. Ok. Vi kan gi dem en perle. Tror de liker sandstone? Skal vi gi dem en konge? Det er jo ikke noe de har, liksom... Conducting. Ok, dem tar vi vare på, for de har noe med strøm å gjøre. Tror dere de er vant med vete? Ok. Er de friendly nå? Ok. Hei! Du var søt. Jeg tror de skal være friendly. Jeg håper i alle fall det. Jeg vet ikke, det her minner meg litt om Spore. At du liksom driver og blir venn med ulike liksom, grupper og sånn her. Kan jeg liksom... Jeg har ikke sett å et. Åh, se på de putene. De så skikkelig mjukt og gode ut. Hva du gjør? Åh, se her. De driver og liksom farmer noe skjæl, kanskje? Eller krabba eller noe. Eek! I've had my share of strange creatures pass by my shop, but none like you. Then again, experience tells me, the stranger the looks, the deeper the pockets. When they said a human would come by, they didn't prepare me for something this fragile. Fragile? Well, yes. I don't think there are people on Albemarle that could not break those arms of yours. Best thing I got for you is some ideas that you could fit to your size. Okay. Can't have my goods in the hands of our enemies. Okay. Ideas. What an intricate mechanism of wheels. Hva kan det bety? It seems to display the relationships between these creatures. Look like those... In red are their foes, green means allies, white is neutral. Ah. Okay. Okay. Vet du, jeg blir faktisk overrasket, for jeg tenkte at... Okay, det spillet her, det ser litt sånn her...
kan man kanskje si litt sånn der... Jeg prøver å finne en måte å si det på som ikke høres slemt ut. Men altså, sånn som cutscenen var litt sånn der stiv og sånn. Og så fikk man liksom ikke gjort så mye i den første episoden. Så jeg tenkte liksom, ok, det her kan være bra. Men det kan også være dårlig, basically. This is quite a tower. Men jeg liker det, for det virker som at det er så mye som er liksom interaktivt. Det er ikke liksom bare en sånn der streamlinet historie. Det er ting du kan gjøre. Du påvirker verden, liksom. Jeg tror jeg kan liksom skape krig mellom alle, og så bare vente dem utrydde hverandre, og så kan menneskene flytte inn, hvem vet. It seems to indicate the wealth and population of this village. Do the flames on top indicate their size, perhaps? Og vi ser jo statistikken her, da. Ok, så desto mer flamma. Ja, greit. Her... Jeg tror det er her de øver seg på ting og ting. Ok, han vil ikke se noe til meg. Greit. Bare var sånn... Det setter en fyr her. Oh my god, se på han! Han er en steampunk-ulv. Hvordan skjønner vi hva han sier, egentlig? Jeg vet ikke helt. Well, have I ever? Are my eyes deceiving me? A human in flesh and bone? Forgive me for the expressed consternation? But it has been decades since anyone saw humans on this island. What do they call you, young one? My name is Hugh and I come from the Unstable Cliffs. My tribe can no longer live there, so I have come to find refuge. I donated to your village, hoping to get help. Wahaha. That I live to see this day. I admire your courage, Hugh. But a place to live? That is not in my interest, I am afraid. I have plenty of mouths to feed, as does everyone on this island. However, your donation did not go unnoticed, and I thank you for that wholeheartedly. Not everyone will share the peaceful interest that I have for humans, and you look weary and unprepared for what seems to be a burdensome task. I shall have our village trader retrieve an old shield from our stock, one that should fit your hands. Perhaps explore our village in the meantime, as there should be plenty to learn for a creature like you. The shield should be ready when you are ready to leave. A shield. Hopefully I will be able to handle it. Wahaha! You have gotten this far. I shall also think about what you can do to reach your goal. It is high time someone or something stirs up the daily grind in Albemarle. Wahaha! Come see me when you have received your shield. Ok, så jeg må springe ned igjen, hente shieldet, og så opp igjen. Greit. I am glad you have found the shield, young human. Ja, det var kjempevanskelig. Still, you look like a brittle thing flower I could snap in half before breakfast. I asked around a bit, and I realized there is someone more capable than us to help you with gearing up. Oh, who is that? The name is Grob, one of the Manots. Manots? Nobody has seen them for ages, but apparently he still lives. Word has it he resides in the pollen pass between the shore cliffs and sparse fields. Finding him might not be easy, but he has enough experience with human gear to at least give it a shot. Han har på seg bukse, da la jeg merke det. I will try to find him, thank you. Surely you will. You got this far. Wahaha. Good luck, human. Takk. Oh, shit. Det var akkurat det jeg ville. Ja, ja.
Kan jeg liksom ta den her, eller blir de sint på meg da? Nei, det er sånne vi har hatt før, greit. Se her, jeg glemmer bort tida og greier. Det er et godt tegn. Jeg vil egentlig se, la oss snu oss den veien. Sånn. Vi sier jeg liker det spillet her. Jeg har veldig lyst til å fortsette. Jeg har kanskje ikke så høye krav når det kommer til spill og sånn. Men så lenge jeg har det artig og kan liksom leve meg inn i verden. Og det er også veldig fin musikk i det spillet her. Det må jeg si. Det er sånn paslig, koselig. Der springer det en kar. Jeg skal være og plukke ting. Det er genialt. Men ja, jeg vet ikke hva dere synes om det spillet her, men det her er noe jeg sikkert blir å fullføre på egen hånd etter hvert. Så, ja, vil jeg bare si takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode til hva som enn blir på kanalen her neste gang. Ha det bra! Og til slutt så vil jeg si tusen takk til Militanten, som er min Patreon og Twitch-sub. Hvis dere har lyst til å støtte denne kanalen, så finner dere en link til Patreon under denne videoen. Og igjen, ha det bra!